Så det en oppgave med speiling. Det da oppgave 5. A. Tegn en trekant i koordinatsystemet. Der A er lik minus 5,1, B er lik minus 2,2, og C er lik minus 3,6. B, speil trekanten ABC om x-aksen. C, speil trekanten ABC om y-aksen. Og det, speil en av trekantene i B eller C, slik at du får trekant i hver kvadrant. Sånn, så når vi skal flytte den, speile den veien, så når vi speiler den veien, så får vi en annen trekant. Og for å få den siste trekanten, så må vi ned i denne kvadranten. Ok, lykke til!